välkommen till en ny video. Ja, först så må jag beklaga för att lyden kanske inte är så bra. Som du ser så sitter jag nu på dosan. Som du kanske ser så sitter jag på dosan, håller på att säga. Jag sitter nu i badkaret mitt. Jag har fått sjukt mycket inspiration från Tove Helgesson. Sett henne sjukt mycket. Hon är en svensk YouTuber och hon har lagt sån här att hon satt i badkaret, så då tänkte jag att det kunde jag också göra. Så idag så hade jag egentligen bara tänkt att sitta här i badkaret och putta upp en badbombe och svara på spørsmål till min sko. Den största struggeln med det här är att helt torka henne. Så jag ska ta lite ansiktsmask och lite sån där och svara mest på spørsmål, för jag har ingen dritt att snacka om här. Jag vet inte om det har kommit att slå an en gang, men svenske YouTube gjør så dritbra, så jeg må bare stjære litt innspå. Svare på spørsmål. Jeg har fått inn over 1000 spørsmål på Instagram, så det har jeg litt der å svare på. Det var sykt mange spørsmål, bra spørsmål liksom. Jeg må bare få sagt først. Kjempemange, altså. Hvor får dere det fra? Så jeg spurte om dere kan stille litt spørsmål som ikke har blitt spurt før. Jeg hører at det blir veldig dårlig det her, men så får det bare bli. Altså, jeg beklager, jeg har ikke noen annet jeg kan få gjort det her. Jeg skal prøve å svare på spørsmål som jeg ikke har snakket om eller svart på før. Hva er din høyeste Snapchat-score? Mener du streak? Jeg føler ikke så bra med på streaks og sånn. Men jeg har med venninna mi, og der tror jeg har 50 dager, så det er ikke så... Jeg bryr meg ikke om streak. Ser foreldrene dine på videoene dine? Ja, det gjør de faktisk. Faktisk, ja. Er ikke det noe de burde, tenker dere da? Nei, men pappa sitter faktisk og ser på hver eneste en uten å sminke video. For det ser de ikke noe rundt å se på, og det skjønner jeg selv. Finner jeg nesten ikke å se på det selv. Mamma ser nesten ikke. Hun ser nok ikke på noen ting, fordi hun er et sosialt avvik på internett. Hun måtte spørre dem om tillatelse for å legge til video. Nei, jeg tror jeg har fortjent tilliten deres på den fronten. Og uansett så går det jo bare meg det går ut. Hva jeg legger ut. Jeg synes det er veldig teit om jeg skal spørre foreldrene om jeg kan legge ut en video. Egentlig fordi jeg er 18. Hvordan ser fremtiden din ut? Jobb og så videre. Jeg er helt 100% sikker på at jeg skal ta friår etter videregående, fordi jeg er drittlei i skolen nå. Jeg hater skole, liksom. Og det her sier jeg ikke, jeg mener ikke å være dårlig forbindende, men nå er jeg ærlig med dere, og jeg sier at jeg har ikke motivasjon til å gå på skole nå. Det hadde jeg ikke hatt uansett. Med drev med YouTube, så er ikke det som er grunnen. Jeg bare synes det blir for vanskelig, og jeg valgte veldig feil linje, og nå er det litt for sent. Jeg gidder ikke å starte først igjen nå når jeg snart er ferdig med andre klasse. Så ja, fra Joniboy official. Shout out til Joniboy. På YouTube. YouTube noen du kunne tenkt å satse på, eller har du andre ønsker om hva du vil bli? YouTube er absolutt noe jeg vil satse på, absolutt. Dette er noe av det første jeg har opplevd at jeg mestrer. Jeg føler skikkelig at jeg mestrer det jeg driver med YouTube, og jeg har aldri følt den følelsen før at fy f***en her får jeg til, liksom. Så YouTube er virkelig noe jeg vil satse på, og jeg vet ikke hvordan det vil gå, men jeg håper at uansett om ikke jeg kan drive med YouTube til jeg er 40, så kan det hende at det kan føre meg til en annen jobb til å drive med YouTube, da. Nå har jeg jo litt sånne sosiale antenner litt her og der, ikke sant? Det er lettere å bli oppdaget til å få en jobb, kanskje, hvis du er et kjent fjes på internett. Du kanskje gjør det lettere for meg, jeg håper det. Ok, har du tenkt å flytte ut? Jeg har klart tenkt til å flytte ut, men jeg vet ikke når det blir. Jeg vet ikke, jeg bare orker ikke å tenke på det nå. Jeg er en veldig person som tar det når det kommer. Jeg er ikke så veldig spontan. Jeg liker å ha det planlagt, men jeg liker ikke å tenke på det lenge før noe skal skje sånn egentlig, fordi jeg liker liksom også bare ta det som det kommer og se hvordan livet er, for jeg vil leve nå. Jeg vil ikke leve nå og planlegge hele tiden, liksom. Nå skal jeg putte opp i denne vannbomba fra Lush. Dette er mistletoe. Jeg vet ikke om du ser det så godt, men... Ja, det blir rosa vann. Så jeg skal bare... Ser dere det? At det blir rosa vann. Vi bare lar den flyte. Hva synes du om klespress? Jeg personlig føler ikke noen klespress på merkeklær. Det var det som var spørsmålet om merkeklær og sånn. Det gjør jeg absolutt ikke. Jeg går med det jeg vil. Men selvfølgelig så synes jeg klær fra Adidas er finere enn kanskje en halv liter skjorte fra H&M. Jeg kjøper veldig mye forskjellig, og selv om jeg kanskje ikke viser dere at jeg kjøper mye fra Cubus og H&M, så gjør jeg det, men det er ikke så ofte. Jeg kjøper mest fra Urban og Junkyard og sånn, men det er fordi jeg har sånn stil. Og det er vanskelig for meg da, synes jeg, å finne de klærne andre steder. Nå skal jeg fjerne sminka min litt mens. Da bare tar jeg sånn her. Mens jeg svarer på spørsmålet om hva jeg synes om Botox og operasjoner og sånn som kanskje noen bloggere har gjort i det siste. Dette her er noen greiene som har vært. Og jeg synes det er helt greit at en person gjør det den vil med deres ansikt. For Guds skyld, det er jo deres ansikt, eller deres kropp, eller i det hele tatt deres valg. Jeg synes de kan gjøre absolutt hva de vil med sitt ansikt. Selvfølgelig kan folk si at det ikke er pent, men de skal ikke ha noe å si
på om man gjør det. Men jeg synes det ikke greit å legge ut på bloggen sin om i dag fikk jeg sponsa Botox og sponsa silikonpupper og liksom bare, altså hele bloggen handler om altså medisinske inngrep, holdt jeg på å si, er det riktig ord? Jeg vet ikke, at hele bloggen bare blir til en sånn der operasjonsbenk, fordi alt handler om å operere. Jeg orker ikke, da blir jeg sånn, du, jeg bare skjønner ikke hvorfor man skal dele så mye av det. Hvorfor man skal hele tiden si, jeg hater rumpa min, nå skal jeg operere rumpa min. Liksom, nå er det ikke så mange blogger jeg har lest det på, men det er jo en del kjendiser, eller ikke en del av det, men noen kjendiser som har operert. Og jeg synes det greit, jeg skjønner ikke hvorfor man skal ha noe å si på hva man gjør med ansiktet sitt, men det man legger ut for yngre følgere og alt sånt der, det synes jeg blir veldig teit. Sitte og oppfordre til å operere liksom, eller jeg føler. Ok, next question. Ok, godt spørsmål. Når du startet med YouTube, startet du med det fordi du ville ha det som en jobb, eller fordi det hørtes interessant ut? Jeg startet ikke for å ha det som en jobb. Jeg visste ikke at man kunne få så mange følgere engang. Jeg visste ikke at YouTube faktisk kunne bli noe så stort som det har blitt nå. Eller YouTube er veldig stort i Norge nå, det var for to år siden da jeg startet, men vi er på vei. Det er ikke bra enda. YouTube er ikke bare ikke tatt deg i Norge enda. Så nei, jeg startet ikke for at jeg ville ha det som jobben min. Jeg startet fordi jeg hadde lyst, og fordi det var en veldig stor interesse, og det er det fortsatt. Det er en veldig stor interesse. Ok, hvorfor er Andreas aldri med i vloggene dine, eller videoene dine? Eller aldri vil ha lagt ut bilder. Det har jeg snakket veldig mange ganger, men Andreas, han føler seg ikke komfortabel med å bli tatt bilder av. Han føler seg ikke komfortabel i videoer. Han har ikke lyst, og da respekterer det. Det er kanskje noen av dere nye følgere som ikke vet at jeg har kjæreste engang. Men jeg vil også holde kjærestegreiene mine litt sånn litt privat, fordi jeg føler ikke at han må bli dratt inn i den greia hvis ikke ting funker, og så blir dere sur på han og meg, og nei, jeg orker ikke sånn drama, så og heller så vil jeg også holde kjærlighetslivet vårt litt privat fra YouTube, fordi ja, han ble sammen med meg når jeg føler seg komfortabel med, så skal jeg bare tenne lykta mi. Nå imens, så skal jeg bare ta ansiktsmaske, og det her er The Body Shop Tea Tree Skin Clearing Clay Mask, og denne brukte jeg i den vloggen. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om den, svir veldig og sånn. Og ja, rart spørsmål, men når jeg tenker på seerne mine, hva ser jeg? Ser jeg liksom fjes, altså ansikt? Jeg vil absolutt si at jeg ser masse ansikt. Jeg kan jo ikke forklare hvordan jeg ser det for meg, for noe som jeg liksom ikke tenkte på det uten å bli tvingt til å tenke på det. Hva skal jeg si? Jeg ser ansikt. Jeg ser ansikt, og jeg ser et tall, det er vel egentlig det. Ok, veldig mange spør om lilla shampoo og sånn. Jeg måtte bare strekke meg litt, for det gjorde så vondt å si. Ok, fordi til dere som ikke har følt meg på hele reisa mi hos frissa og sånne ting, så vet jo ikke dere at bleika håret, måtte jeg på å si, jeg stripa håret og sånn. Jeg stripa det, jeg har ikke bleika det, eller ja, du skjønner, stripa. Det har jeg gjort et par ganger, 3-4 ganger, og da ble det sånn som det her. Og så bruker jeg lilla shampoo. Jeg tror lilla shampoo vil feste seg bedre hvis det er farga hår eller bleika hår, men jeg vet ikke. Synes du det er kleint at folk ser på YouTube-kanalen din? Altså at andre folk, kanskje mente folk jeg kjenner, om de ser på kanalen min og sånn, og nei, jeg synes ikke det er noe lenger, men i starten var det veldig greit. YouTube var nesten liksom, det var, ja, YouTube har blitt mye større nå det siste året enn det var, da. Før, for sånn 2 år siden, så var det ganske ille. Da synes jeg det var kjempeflaut. Satt liksom folk til på i kantina, og jeg ble dritflaut. Men nå så går det veldig bra. Nå synes jeg det er kjempegøy. Har du noen gang vært fans på døra di før? En gang. Men jeg hadde ikke satt pris på at folk hadde kommet til døra. Hva er målet ditt i forhold til YouTube? Målet mitt nå er å få 100 000 i løpet av 2017, og vi er på god vei. Når jeg filmer det her, så har vi snart 65 000. Det er veldig mange folk, og det går veldig fort oppover nå, og jeg har veldig mange planer, så jeg håper at det fortsetter å stige en stund. Ja, hva skal jeg si for nå? Men 100 000 er helt klart målet mitt nå. Altså, jeg skjønner ikke hvorfor folk spør om sånn her, fordi det er så sykt mange som spør. Hva det blir når du blir stor utenom YouTube? Jeg vil ikke bli noe utenom YouTube, liksom. Uten å drive med noe innen YouTube. Da måtte det bli medie. Men det går jo det samme, så gikk du på en idrett når du var liten som du savner og vil prøve igjen? Nei, hvis det måtte vært et idrett eller en av sportene jeg gikk på når jeg var liten som jeg ville prøve igjen, så måtte det kanskje vært turn. Det var dritgøy, og det er ikke så lenge siden jeg har sluttet heller. Det er vel 4 år, kanskje. Så det er ikke så lenge siden. Har du lyst til å få deg jobb i utlandet? Nei, jeg vil helst ikke flytte til utlandet. Hva synes du om at folk jobber hele dagen med å lage klær som du kan kjøpe billig i Norge uten å tenke på det? Og de får betaling
å leve. Jeg har ikke satt meg så veldig inn i det der, dessverre. Men selvfølgelig så er det helt... Jeg vet ikke om alle butikker er sånn, at de holder på sånn som Poem har gjort. Men en ting er sant, og det er at for eksempel når jeg får, jeg vet ikke om det er samme tema en gang, men når jeg får sponsor, oppdrag holdt jeg på å si, når jeg får sponsorklær av nettsider med klær, så bytter jeg så å si alltid når jeg får en ny klær, og det ikke er pass, liksom. Så tar jeg altså... Jeg vil i hvert fall en gang i måneden så tar jeg ryddeklesskapet mitt og fjerner det jeg ikke bruker lenger og tingene som er litt eldre, som jeg har hatt lenge, og så gir jeg det til Frelsesarmeen og Fretex og sånn. Fretex er vel det jeg har gitt mest til. Jeg prøver veldig hardt å få gitt det litt rundt omkring, og jeg har også gitt det til en familie som ikke har det kjempebra. Jeg vil at dere skal vite at jeg sitter ikke med en... Ja, jeg har mye klær, men jeg sitter ikke med et slott med klær. Jeg gir bort veldig mye av klærne mine når jeg ser at det her har jeg ikke brukt på flere uker og, eller måneder, og jeg har nesten glemt det, så gir jeg det bort til noen som trenger det mer. Hva er den dårligste karakteren du har fått? Jeg tror aldri jeg har fått et stryk, men jeg har fått 2 minus. Synes du det? Ok, jeg husker ikke, jeg har ikke lest en kommentar på nå, men jeg leste gjennom bildene mine. Litt sånn her en dag, og så kikket jeg på det bildet, og da fant jeg en kommentar som jeg synes jeg kan svare på, og det var det at hvordan synes du det går i og med at livet ditt har forandret seg så fort på det året her, og plutselig kjenner mange folk der på gata og sånn, det var et eller annet sånt der, og hvordan, om jeg føler meg kjendis. Jeg vil ikke si at jeg føler meg noe kjendis. Jeg ser ikke på meg selv som noe kjendis, det gjør jeg ikke. Fordi kjendis, det er liksom de ser og hører, de der... Hvordan livet ditt har forandret seg. Ok, 2016 har virkelig vært mitt år hittil, fordi i dette året fikk jeg 50.000 nye subscribers. Jeg gikk fra 10.000 til 60.000. Og jeg har også parlenset deg stått på masse nå. Dette året har virkelig vært mitt år. Og det har virkelig vært det året hvor jeg har uttrykt meg selv. Skikkelig å funnet ut hva jeg vil drive med. På YouTube har vært... Det har gått veldig fort for meg i år. Jeg har vokst veldig mye, for jeg har jo sittet og følt med hver dag, og jeg har vokst. Og jeg synes det er jo fortsatt litt rart at folk kommer bort til meg, fordi det har gått så fort. Det er liksom et kjempekjapt år, jeg har ikke greid helt å vende meg til det på en måte. Men samtidig har jeg vendt meg til mye av det. Jeg synes det er utrolig koselig at dere kommer bort, altså jeg virkelig gjør det om dere ser meg. Fordi uansett om jeg kanskje har en dårlig dag, så gjør det dagen så mye bedre om noen kommer bort til meg og bare sier hei, ta bilde, gi meg en klem, bare sånne små ting som gjør dagen min kjempebra. Så jeg vil bare si det, at YouTube har vært noe av det beste for meg. Altså det har vært det her året 2016 som var nå, det har vært året også. Men ja, nå skal jeg egentlig bare ta vekk den ansiktsmaska, og så skal jeg gå ut av badekaret. Så håper dere likte denne videoen, gjerne inn en like, og hvis dere har lyst til å se flere sånne her opp i badekaret med meg, så gjerne like videoen. Som sagt, creds til Helga, nei Helga ja, og var Helge som for disse videoene. Men takk så jättemycket for at ni tittade, og hejdå!